det... Jeg synes ikke det er noe... Altså, si det jeg tenker på da, at du måtte komme med liksom, hele storyen. Storyen, ja, liksom. Ja. Foran en hel gjeng med folk som... Nei, jeg synes ikke det er noe gøyere alltid. Mhm. Nei. Nei, det er ikke noe... Nei, det er... Jeg hadde ikke lyst da, nei. Fordi... Nei. Hvilke andre følelser er det som... ligger i det, tror jeg. Nei, jeg er redd for at de bare skal synes jeg er... at jeg er helt feil, da. Og så at de... ser på meg som verre enn dem selv, eller... Mhm. De har liksom sine greier, de liksom. Ja, så du er redd for hva de vil tenke omkring deg. Det, ja, for jeg synes ikke jeg... Hvordan er det med dine egne følelser? Hvis du skulle... Nei, for det første så tenker jeg at jeg synes ikke at jeg har behov for å høre på hva de har å si. Og for det andre så har jeg ikke noe behov for å fortelle dem hva jeg har å si. Mm-hmm. For det tredje så synes jeg det er skikkelig kjedelig å sitte og høre igjen og igjen på dems mm-hmm. greier. Mm-hmm. Og... Når jeg spør om dine følelser, da tenker jeg liksom også på, er det... Kommer det inn i bildet her at, at det er ting du skammer deg over, eller ja, for eksempel, eller noe du har skyldfølelse for, eller noe som går på din egen selvrespekt? Jeg følte at jeg har gjort noe feil igjen, ikke sant? Og nå skal vi fortelle om enda noe som ikke er i Elises liv, liksom. Mm-hmm. Hør. Mm-hmm. Det gir ikke meg så god følelse, og jeg hadde liksom mm-hmm. nok av dårlige følelser, egentlig. Mm-hmm. Og da føler jeg som at alle liksom skal høre på det, og mene noe om det, og sånt. Og da får jeg litt sånn... Jeg blir liksom mistenksom i forhold til hva de egentlig mm-hmm. tenker, da. Mm-hmm. Og så... Ja. Det, så blir jeg... Leier meg liksom, men jeg føler meg ikke noe vel i det. Nei.